tilbake støtte. Mikkel Maigaard en kjempesjanse, og det 2-0 til Sarpsborg 08. Nå gutta I grønt og svart, og her bør det bli 3-0, og det blir det også. Den lukkes I det, den feilen der skal du ikke gjøre, og så det jo en kjempetabbe. Til Mikkel Maigaard. Kan ikke skyte av Mikkel. Teller inn. Vi setter en mål! Livbrønne!